Thank you.
Thank you.
Nåde være med dere og fred fra Gud, vår Far og Herren Jesus Kristus. Vi er samlet her i Torridal kirke for å ta avsked med Helge Reidar Kirkhus. Sammen så vil vi overgi han i Guds hender. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne for at verden som tror på han ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Og Jesus sier: Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. La oss be. Herre, du har vært en bolig for oss i slekt etter slekt. Før fjellene ble født, og før jorden og verden ble til. Fra evighet og til evighet er du Gud. Du lar mennesket bli til støv igjen og sier: Menneskebarn, vend tilbake, for 1000 år er i dine øyne som dagen i går, da den for forbi, eller som en nattevakt. Lær oss å telle våre dager, slik at vi kan få visdom i hjertet. Amen. Thank you.
Kjære Helge, at vi er samlet i dag rundt deg er uvirkelig og vondt. Samtidig er det nære for meg å prøve å få fram de fargene du har malt inn i vår liv. Som vår sønn, bror, svoger, onkel, venn, korkamerat og kollega har du vært en selvfølge, som kommer innom på besøk, har tid til en prat, og som vi treffer på kor eller jobb. Du kom til verden 28. februar i 1965 med far til stede under fødselen. Var nummer fem i rekka og lillebror til Helen, Tommy, Ingolil og Birger. Bodde dine første år i Gamlasveien 27. Etter tre år ble du storebror, og familien ble til åtte. I 1970 flyttet vi til Gamlasveien 6 med stor plass ute og inne. Barneskolen var Torredal, og du gikk ut av Grim ungdomsskole i 1981. Du ville bli kokk, men bytte etter hvert over til baker og konditor på yrkesskolene i byen på Vennesla. Etter litt tid som seilende kokk på Fred Olsen kom du på land igjen, avtjente verneplikten i 12 måneder på Odderøya, etter hvert som fraktbåtfører til Randøya Fort, mens Birger var sjåfør i Marviga. Så var du på lagnåret hos Lokner for du, som flere i familien, jobbet på Henning Olsen. Du som trøkkfører på Frysen. Et frø ble nok sådd av å fylle trailere som skulle ut i verden. Men du tok først et annet valg, ble pasifist og fikk din resttjeneste som sivilarbeider på Tversnestangen. En liten tid prøvde du deg også som kokk og altmuligmann på et evangeliesenter, før du så i en ny retning, tok karrierevalget, gikk på Blakstad og fikk buss- og lastebillappen og ble sjåføren Helge. En periode her flyttet du ut hjemmefra til en leilighet i Leiedalen. Lastebil og tungtransport fulgte i et par år hos Sommerland, med transport rundt om på kontinentet til Italia og ikke minst Barcelona, før du hadde første periode som bussjåfør. Du flyttet ut hjemmefra igjen og inn på Stray på fabrikken. I bussen var du fra 93 til 99 med et lite avbrekk på linjegods, og i den tida flyttet du opp til Høydun. Et 2 måneders godt hvileskjær i jula 99 til 2000 fikk du hos Helen og Tim og familien i Kanada. Og etter det kom 4 år igjen i lastebil, nå for Leif Hodnemyr, og ikke minst du ble motorsyklisten Helge. Arbeidstiden de gjorde det etter hvert vanskelig å kombinere med det å synge i gåshud, og igjen ble du bussjåfør noen år fra 2004. Tankbil var tidligere uprøvd, og du kjørte nå 2 år for YX, før du til slutt havnet hos Tine i 2008, og flyttet inn i egen leilighet med Nora med H i Leiedalen, og der har du vært siden. Du var stolt av ditt arbeid, vært lojal og har stått på for å kunne yte ditt. Ditt liv har vært en tur blant mennesker og steder som har satt spor. Sporene har til tider en rett linje i greit terreng, men det er noen brå retningsendringer, og av og til går det gjennom humpete myrer og strevsomme motbakker. Innimellom er også sporene innom noen trange, rare stier som få har gått på. Men langs hele veien din kan vi se at sporene stopper jevnlig sammen med andres. Vi hadde våre første år sammen på barnerommet, trygt ved siden av mor og far soverom. Mens første etasje var en spennende verden med 2 litt eksotiske og mystiske storesøstre på ett rom, og de uoppnåelig tøffe storbrødrene på det andre. Huset var fylt av mye og av mange. Musikk var en viktig del for oss alle,
Og selv om du ikke spilte noe instrument, kom sanggleden tydelig og tidlig godt frem. Du sang når du syklet, og du sang på skitur når du rant og strakk armene ut i glede. Både på ungdomsgruppa og i ungdomskoret sang du også for full hals. Som storbror gikk du noen skritt foran meg, og jeg så alltid frem til at jeg ble så stor som deg og kunne begynne på yngres, ungdomsskole, på kor. Og som jeg har skrevet i dagboka, 19. august 1981, i dag begynte Helge på yrkesskolen, kokkelinja, og jeg hadde min første dag på Grim. 29. september 1981, jeg fikk en pakke Marlboro og Helge og røykte to. Mor og far skjønte heldigvis lite av hva vi holdt på med, bortsett fra at vi gikk på speideren sammen. Men allerede fra ungdomstida var du for mor og far en god samtalevenn, og du og Thor startet ofte lørdag med pizza og prat hjemme hos dem. Og det har du holdt godt ved like. For mor og far har du vært en god venn, ofte på besøk, og du har hatt en fast plass i sofahjørnet med puder på magen. Du og Inger Lill og mor og far var en menngjeng. Og der, og som praktisk hjelper hos Inger Lill, ble det et eget tom. For veldig mange var du en god venn og samtalepartner, og du var oppriktig interessert i andre mennesker. Gjerne om de var eldre, eller hadde en annen historie å fortelle. Om det var mennesker du traff på levering opp i jobb, nye medlemmer i koret eller andre, så sier de det samme. Helge hadde tid til å prate. Helge var en god gutt. Egentlig trengte du ikke alltid si så mye, for din stolthet var så synlig. Stolt når du hadde noe nytt. Stolt når du gjorde en endring. Klapping på låret og rykking i skuldra. Endringer som at du, en strek av en løper på 90-tallet med terrengkarusell og halvmaraton sammen med Tommy i 95, skulle skifte karakter til biker, litt kraftigere, med flipskjegg, tattoo og Harley, som raskt ble ombygd fra 800 til 1200 med ekstra krom og effektanlegg. Det så ingen komme, kanskje bortsett fra Tore og Terje da. Terje, som du også har hatt mange lange sykkelturer og delt fartsbøter med. Oftest i regnvær. Stolt når du som onkel selvsagt har lagd Helges blaudis til alle konfirmasjoner. Stolt når du har hatt med deg i hvert fall Preben, Julian og Philip på overnatting i lastebil. Eller når du har fortalt om Afrikaturen, dine planer, veivalg som har ført deg videre, om naturen og drømmene. Fra vi startet Gåsud for 25 år siden, har vi fått lov til å stå sammen på øvelse og scene. Tommy kom også med etter hvert, og Inger Lill har dessverre feil kjønn. Og vi fire har fått lov til å være brødre med 30 andre, med våre forskjeller og likheter. Du har glidd rundt i sangglede, vært en varm sangbror med omtanke for andre. Du var vår første solist, og klangen vår blir aldri helt den samme igjen. I lik til Betlehem har du satt spor, og for Asbjørn og Line var du den selvskrevne hyrden på Betlehemsmarken som skjønte at det var noe å gjøre, og astrologen som gjorde Herodes undrende. Og sammen med Øyvind Larsen, de første erker som løftet selveste hovedengelen. Og med din fortid i flere religiøse bevegelser, var det aldri noen tvil om hvem som fikk tydningen i Fellesbasaren. Du var og ble skuespilleren i Gåsud. For meg, lillebror, som måtte bestemme over deg i koret, er det likevel den største gleden av minnet å se ditt strålende ansikt, trygg på din stemme,
gang på gang. Du ga meg klar beskjed når jeg misset og valgte feil sanger, men vi var stolte av hverandre. I ditt liv tok du valg og strukturerte deg for å få det mest mulig slik du ønsket deg. Satt av og sparte, betalte ned og kjøpte, leilighet, bil eller motorsykkel. Du visste om dine begrensninger og dine plikter. Og selv når du etter hvert slet med balanse, måtte slutte med motorsykkel, valgte du å se fremover. Om du fikk redusert arbeidskapasitet, var jobben fremdeles like viktig. Og motorsykkelen ble byttet ut med kajak. Eller kajaken, 531 meter, med ekstra godt kompass og utstyr som du bare måtte ha, og drømmene om ekspedisjoner. Du var deg helt til det brått var over. Til slutt ønsker jeg å si at sorgen nå en felles smerte for oss alle. Vi kjenner på den sammen og står igjen sammen. Etter hvert skal dagliglivet for alle fortsette, og sorgen blir privat. Men for mor og far vil en sønn og venn være borte. Nummer 5 i søskenflokken var på 6. Svoger, onkel, samtalepartneren, vennen, kollegaen og sangkammeraten vil alltid mangle. Derfor skal dere huske på Helge og samtidig gi hverandre trøst og oppmuntring, også når denne sorgperioden går over. Finns den i himmelen, da vet jeg at den har fått en solid og ekte hyrde. Og her vil du alltid være med i våre hjerte. Helge, vi lyser fred over ditt navn. La oss reise oss alle sammen og i stillhet hedre Helge Reidar sitt gode minne. Så god, sitt.
La oss høre hva Guds ord vitner om livet og døden, dommen og vårt håp i Jesus Kristus. Vi leser først ifra Salmens bok, Salme 103. Som en far barmhjertig mot sine barn, Herren barmhjertig mot dem som frykter ham. For han vet hvordan vi skapt, han husker at vi støv. Dagene mennesket får som gress. Det blomstrer som blomsten på marken. Når vinden farer over den, den borte. Stedet det stod på, vet ikke lenger av den. Men Herrens miskunn fra evighet og til evighet over dem som frykter ham. Og vi leser videre fra Romerbrevet 8. Gud for oss? Hvem da mot oss? Han som ikke sparte sin egen sønn, men gav ham for oss alle, kan han gjøre noe annet enn å gi oss alt sammen med ham? Hvem kan anklage dem Gud har utvalgt? Gud den som frikjenner. Hvem kan da fordømme? Kristus Jesus den som døde, ja, mer enn det han sto opp og sitter ved Guds høyre hånd, og han ber for oss. Hvem kan skille oss fra Kristi kjærlighet? Nød, angst, forfølgelse, sult, nakenhet, fare eller sverd? Jeg viss på at hverken død eller liv, hverken engler eller krefter, hverken det som nå eller det som kommer, eller noen makt, hverken det som i det høye eller i det dype, eller noen annen skapning, skal kunne skille oss fra Guds kjærlighet i Kristus Jesus, vår Herre. Og til slutt fra Johannes evangelium, kapittel 14. La ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud og tro på meg. I min fars hus det mange rom. Var det ikke slik, hadde jeg sagt dere. For jeg går bort for å gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg har gått bort og har gjort i stand et sted for dere, vil jeg komme tilbake og ta dere med. Så dere skal være der som jeg Og dit jeg går, vet dere veien. Thomas sier til ham, Herre, vi vet jo ikke hvor du går hen. Hvordan kan vi da vite veien? Jesus sier, jeg veien, sannheten og livet. Ingen kommer til far uten ved meg. Slik lyder Herrens ord. Ingen lever for seg selv, og ingen dør for seg selv. Om vi lever eller dør, så hører vi Gud til. Dette står i Romerbrevet kapittel 14, og det en av mine favorittekster i Bibelen. Og en tekst jeg har valgt litt spesielt ut for denne dagen. En tekst som minner oss på den sannheten at for oss alle mennesker så trenger vi fellesskap. Vi blir kanskje spesielt påminnet i denne pandemitida, og vi merker at det sliter litt på oss alle sammen, det med at vi må begrense fellesskap. For om vi liker det eller ikke, så trenger vi hverandre. Når vi har andre rundt oss, hjelper det oss å se at vi ikke alene. I dag vi samlet for å ta avsked med Helge Reidar, og som vi hørte i minneordene som Ivar hadde, så tilhørte han flere fellesskap. Og vi hørte disse viktige disse fellesskapene var for han, og hvordan fellesskapen han var med og bygde, også var avhengig av Helge Reidar. Han virka i det stille. Og det mange som minnes han som et medmenneske som virkelig tok seg tid og brydde seg om sine venner og sine fellesskap. Han var en av de som så andre mennesker,
Og kanskje trengte ikke gjøre så mye eller utpersonere ting, men at han brydde seg, og at han kanskje så de som med andre lett kunne overse. Fellesskap. Kanskje det viktigste med fellesskap at fellesskapet holder oss. Og når vi en del av et fellesskap, blir det vår oppgave å holde. Vi holder, og vi blir holdt. Har vi hverandre, blir sorgene mindre, og sammen så kan vi stake ut en vei mot bedre tider. I et fellesskap kan man være svak, og man kan lene seg tilbake til den andre styrke til man finner fotfeste igjen. Slik kan et fellesskap være helende og kan reparere ting som har gått i stykker. I et fellesskap kan vi holde, og vi kan bli holdt. Og nettopp slik blir vi minnet igjen om at vi mennesker, vi er avhengige av hverandre. Vi bærer hverandre, og vi blir løftet av hverandre. Alle må bli båret av andre, som spedbarn, ja, men også som voksne. Behovet for fellesskap, behovet for hverandre, blir ikke borte fordi at vi blir voksne. Vi vil fortsatt bli båret. I filmen Ringenes Herre, så er det en vakker scene der hovedpersonen Frodo, han er ferdig med å gi opp sitt oppdrag med å bære ringen opp til toppen av fjellet. Og han er den eneste som kan bringe denne ringen opp til toppen av fjellet. Han bærer den ringen. Det er da vennen Sam sier disse vakre ordene. Jeg kan ikke bære ringen for deg, men jeg kan bære det. I kristendommen så tror vi til syvende og sist, så det er ingen som bærer seg selv. Under alle dyp er det en annens hender som rekker og som tar tak i oss. En som holder hele jorda og alt som lever i sine hender. For ingen kan bære seg selv. Vi tror at selv når det ikke lenger er noe å bære, når døden er kommet og livet er rent ut, da blir vi båret av Gud. Det er ikke fordi vi har levd prikkfri liv og gjort alt det rette, men av nåde. For Jesus har gjennom sin død på korset for oss åpnet en vei inn til Guds rike. Så får vi, som er igjen her, og vandre sammen på jorda, minne hverandre på dette, og spesielt når vi tar avsked med en av våre nærmeste. Det er nåden Kristus har gitt oss. Og ikke bare tro det, men også hvile i det håpet om at det Jesus gjorde for oss, det holder både her og inn i evigheten. Et håp som er delt med millioner av mennesker over hele vår jord. I dag så overgir vi Helge Reidar til Gud, som bar han gjennom livet, og som løfter han ut av døden. For ingen lever for seg selv, og ingen dør for seg selv. Om vi lever eller dør, så hører vi Gud til. Det enda som bær, når allting annet vakler, det er Guds nåd og Guds barmhjertighet. All jordisk berømmelse og glans, den slokner, når sist jeg står hos Gud i herlighet. Det enda jeg vet, det er at nåden rekker. Kristi blod, min synd, min skyld betekker. Det enda jeg har at lita til en gang, det er Guds nåd. Guds grenseløse nåd. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd som var og som er en sann Gud fra evighet og til evighet. La oss be. Himmelske Far, vi takker deg for det du gav oss gjennom Helge Reidar som nå er gått bort. Styrk og trøst oss alle som sitter i sorg og savn. Vi overgir han i din sterke hånd. Hjelp oss å leve i samfunn med det som en gang kan fare herfra i fred. I dine hender, Herre, overgir jeg min ånd. Du forløser meg, du trofaste Gud. I dine hender overgir jeg min ånd. La oss sammen be, Fader vår. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød,
og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, makten og æren i evighet. Amen. Thank you.
skal vi bevege oss ut på kirkebakken. Og da er det på tide å minne om at vi fortsatt har disse reglene med å holde god avstand, spesielt med inn- og utmarsj, så gjerne ta på munnbind hvis dere har det, og holde god avstand. Også ber jeg om de som skal være med og bære kista, de tar plass.